goes like this. Tell me about a tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. You got the moves like Jagger, I've got the moves like Jagger, I've got the moves. Oi. De kjente jentene som spiller håndball, spiller gjerne på et spesielt lag, da. Spiller du fransk, ja. Meet me up on the VIP floor. DJ Steve.
Nå er det sommerferie fri fra trening, jenter. Kanskje du har noen gode tips på hva dere kan gjøre i sommerferien? For å holde dere gode? Ja, det jeg kan gjøre i sommerferien er jo å springe ganske mye. Veldig lite håndball siden vi så lager tennis. Så jeg springer mye intervaller, og så trener jeg mye styrke eller med slynger og egen fokse. Men jeg veldig mye til å springe. Jeg springer intervaller, og da springer jeg som egen mye. Ja, 4 minutter, enten 4 ganger 4. Jeg springer 4 minutter, og så har jeg 2 minutter pause. Så gjør jeg det 4 ganger. Ellers pleier jeg å ha litt sånn sprint og sånn. Ja, og hoppe i trapper og sånn som det. Få litt spens, sånn. Holder det på plass. Nå skal jeg egentlig på landseksamling etter sommerferien. Så det må jo være godt trent mye. Så det er alt, takk. Vi spør. Kan du spørre om noe? Det var det. Det var det? Ja. Det. Resten da? Jeg er ikke fascinert da. Jeg er ikke farlig. Hva er det? Hva er det? Hva er det ballen? Ingenting. Hvor gamle er dere? Alle 13 eller hvem som helst? Du er 10. Du er lillesøster, ja. Kjekk at du er fryktig gammel da. Og resten er? Mer. Dere er 15. Og du er 15. Ja. Har det vært kjekt så langt da? I bostad? Ja. Hva har du gjort for meg da? Har du gjort fotball? Fotball på håndball? Nei, det tror jeg ikke. Skal vi bare VM i Danmark også, så da er det langt å gå og se. Det er ikke så langt å gå. Hva er det du har bostad i?